Skal jeg hjelpe? Ja! Ja, men dere vet hvilken avtale dere går med på? Ja, ja! Ja, det forstår vi! Han har jeg glad, hjelpe kan jeg deg, hjelpe kan jeg til med dette. Først skal dere ha, siden skal jeg ta, berget mitt deres prinsesse. Skjen henne bra, så blir alle glad, 40 år skal hun få nyte. Når hun er frokk, går hun uten mage, skal hun inn i berg og hyte. For henne skal jeg ta, abracadabra. Rexit, oh no, mamma. Hvorfor synger du egentlig? Døven skal i mine ord, sanna hva du tror. Hun kjeftskår, nå kommer barnet. Her er dronning mor, dette er din far. Dere sitter nå i garnet. Vel, nå må jeg dra, dette gikk jo bra. Husk å holde vår avtale. For jeg er et troll, stort og farlig troll. Er øye, kommer jeg tilbake. Jentebarn, hurra! Abracadabra! Ha det på bada, det var langt å gå ut, ja! Jeg ser ingenting i dette til styrer jeg da, ha da! Hva var det som skjedde nå, egentlig? Nei, se! Jeg har blitt far! Se så vakker hun er!